Sjekk hva som har kommet. It's me! Pernille har kommet til Park City. Mm. Nå skal jeg se på at Johannes går rulleski med... Nå skal du begynne med intervall. Begynne med intervall. Og så? Så skal vi dusje, og så er noen kids. Så skal vi ha nøkt med noen ungdommer her, og så skal vi på rulleski igjen. Så skal vi på middag. Så det er... En lang dag. Det er dagens plan. Da setter vi igjen med intervall. Skjøt som om jeg skal på den labben her, da. Skikkelig lab. Jeg har revigått kaffen min, nå. Det er sånn som det er på... No vacation. Vacation, man. Nei, det er som om når vi er på... Det er sånn når vi er på rulleskimmel eller rommet mitt, da. Så blir det liksom en... Blir det som en lab. Steppet opp et titalsgang fra Olympiatoppen. Så her er det ordentlig opplegg. Den nye Olympiatoppen her, ja. Ja, det her er Olympiatoppen i høyden. Nå er alvor, altså. Nei, nå setter vi i gang med intervall. 4x15 min. Det blir hardt. Hei på deg. Hei på deg. Nå er vi ferdig. Ja, hvordan synes det ut? Det var greit. Nå hadde vi 3, 9, 2, 5, 2, 6, 3, 3 i lagtatt. Så... Er det bra da? Ja, det var helt ok. Så nå kommer Utah Ski Team også. Skal de kjøre intervall? 3x5 kilometer. De søper litt hjemme, vet du. Mens vi... Alle gjør det i forhold til deg. Hvis vi gjør det tidlig på. Nå er jeg med på frokostklubben her også. Mm. Men det er jo ikke noe glad i å stå opp tidlig. Nei. Men i dag våkna seg selv klokka 6. Ja. Vi må ønske det har vært sånn hver dag. Det er nytt og bedre liv. Åja. Nei, men nå skal jeg gå med ned litt, og så skal vi kjøpe oss og dusj på hjem til Meggen, eller på hytta til Meggen. Og så skal vi tilbake med kidsa. Så vi må bare raske på. Og 9.42, da hadde jeg 4 laktat. Nå hadde jeg 8.52, altså 50 sekunder fortere da. Og 0,3 mer i laktat. Så det var bra, ja. Her da. Nå ligger jeg på benken. Får pining av benken. Stikk nåla inn i meg. Hun flyr en ondskapsfull latter. Ja, hun er sånn, når, akkurat når du stikker inn, så er det sånn... Sånn, ja. Men så er det sånn, au! Au. Nå, ja, ok. Du er stor og sterk. Ja. Jeg er kul nå. Jeg har skjønt deg kuler. Du har det? Ja. Det er også, med brillene dine. Fordi den er på seg sånne briller, så du bruker en sånn laser. Det er nesten rudig. Ja, nesten rudig. That one is terrible. I don't know. Didn't help at all den evening there. It's just... Deep breath in. Ow! Ja, it's not easy. Ow. Ow. Hello! Hello! From America! Nå er vi på vei til... Eller vi er ute på tur. Vi er helt på kjøret. Vi er på roadtrip. Vi er på roadtrip, og vet du hvor vi skal? Nå skal vi til Zion. Nasjonalpark. Og Las Vegas, baby! Så nå skal jeg bare holde deg i skinnet, så du ikke spiller bort alle pengene dine på billett. Jeg har ikke problemer med sånt. Men vi skal til... Jeg er ferdig med høydeoppholdet. Så planen var at når vi var ferdig på søndag, så vi får til Salt Lake i dag. Leder oss en bil, og så skal vi til Zion. Vi skal fortsatt være... Vi skal være bitterlitt i Vegas, og så skal vi faktisk i morgennatt skal vi bo på 2500 meter. I Bryce. Det blir nice. Det blir artig å oppleve noe annet enn Utah og Salt Lake. Vi skal jo fortsatt være i Utah, da. Ikke Las Vegas. Nei, Las Vegas er innen Nevada. Men der skal vi jo bare være noen timer. Ja, vi skal det. Vi skal bare innom Vegas på vei til når vi er i Zion og Bryce. Men det blir artig. Det blir noe eget. Vi gleder oss. Mm. Eller hvertfall jeg. Jeg også. Så nå har dere fått vært med litt på vanlig. Dere har jo sett basically hva vi gjør i Park City. Der er det jo stort sett trening, spising, soving. Og det har vært hele veien siden Pernille kom og siden jeg kom. Men nå blir det vlogg fra tur til Vegas og Zion og alt mulig. Så da bare heng med. Ja, vi gleder oss. Det blir bra! Så vi skal 3 timer og 40 minutter kjøring nå, og så tar vi det derfra. Her begynner vi å nærme oss. Det er jo skjedd ganske sykert da. Her er det fjell, fjell, fjell og fjell.
Og ørken. Og ørken. Jeg vil ikke at det ikke er like sykt ut på video. Her står vi og venter på tunnelen. Hva skjer ut her nå? Wow! Så sikk. Nå er vi på tur. Nå kommer vi oss på tur. Se hvor fint da. Ja, men det var meg varmt da. Ja, det er kok, ass. Må snart i baris, jeg. Da må jeg det da. Free the nipples! Fortell dem hva vi skal nå. Vi skal bare på en kort tur. Vi skal bare på en kort tur, for vi skal over til Vegas. Ja, så vi bare stopper innom her på veien dit. Og så, det er 2 timer til Vegas. Herfra. Med kjøringen. Ja. Men vi er der snart nå. Men det her var jo sikt da. Mhm. Det er mye folk da. Men ikke på en ruta vi går. Men det er kult da. Jeg tror det er en sånn cirka 2 kilometer opp til toppen, 1,5 eller noe sånt. 1,5 til 2. Det skal vi klare. Det klarer vi, ja. Oho! Hallo, vlogging. Vi skulle jo filme geita. Ja. Vi legte et bilde av geita her. Ja, de var veldig stilig. Men det er deilig da. Det er jo... For første så er det varmt og godt. For andre så er det syk natur. Og kontraster fra det vi er vant med i Norge. Se hvor fint. Her var det helt enormt da. Impressive. Men nå skal vi rusle tilbake til bilen. Og så er det Vegas neste. Ja. Gleder du deg? Mhm. Det er veldig varmt. Mhm. Ja, det er musa. Ja, det er musa. Hallo, mus. Alle er så sur her. Altså, hei til alle jeg går forbi, og det er ingen som svarer meg. Nei. Ingen som liker Pernille. Ikke noe. Hallo. Pernille er på 1680 meter nå. Vi er fortsatt i høyden nå. I hvert fall slags høyde. Davos høyde her nå. Det liker vi. Ja, det liker Davos du. Da blir vi 2 atleter begge to. Ja, du kommer til å komme hjem i den formen. Ja. Tenkte jeg det da. Pernille har meldt seg på halvmaraton. Nei! Det er altså alldeles ikke. Jeg er egen løper. Det var noe varmt. Jeg tror det er flaskevann i posen. Ok. Det var varmt i bilen i hvert fall. Steiket meg. Jeg som er tørst. Jeg er tørst. Ja. Så nå skal vi komme oss til bilen. Nå må vi bare få snudd her. Det er kø. Og så er det Vegas neste. Så skal vi bare ses i Vegas, kanskje? Ja. Ja, ses vi i Vegas. Og litt på veien dit. Og litt på veien dit. Vi koker. Det er varmt, ja. 37,5 grad. Plutselig fikk vi en time ekstra også. Det restet i tid. Klokka var 16:30, og nå er plutselig klokka vår skiftet til 16:30. Så... Vi trenger den ekstra timen. Ja, hvis vi skal få rekke og oppleve noe som helst i Vegas, så må vi ha den ekstra timen. Så. Johannes har nemlig begynt å legge seg klokka 9, tror jeg. Nei, men... Ja, jeg har jo det. Men når jeg har vært i Salt Lake, er det. Når jeg er hjemme, så legger jeg meg jo ikke klokka 9 da. Jeg legger deg 8:30 da. Ja. Men det er jo masse palmer her også. Jeg må skifte litt tema. Og masse fugler på golfbanen. Ja, har de golfbanen her også? Ja, det var rått. Det er bra du holder meg oppdatert. Golf er artig da, Pernille. Nå er det bare en time til vi er... Time, så er vi i Vegas. Nei. Velkommen til Las Vegas. Så fint rom du har. Her er badet. Det er vel sånn som dame nå, ikke det er sånn house tour med vloggen når vi reiser rundt. Her, do, dusj, vask. Veldig fint. Dobbelvask. Fint. Så inn på soverom, TV, masse godt i barn. Nei, vi skal ut og prøve å finne oss mat, og så skal vi bruke de neste 12 timene i Vegas fornuftig. Jeg skal i hvert fall sove 9 av dem. Så det skal bli godt lengst av, kjenner jeg. Men nå må vi først se litt. Måtte finne noen beauty blender her, vet ikke hva det var. Skal på kasino, jeg tror egentlig ikke er lov å filme der heller. Så da bare heng med, Vegas neste. Og så får vi se hva kvelden bringer. Så er du klar på det, eller? Snart! Snart klar. Så da blir jeg bra. Da ses vi ned på middag. Hei!
koser jeg. Det er en syk plass da. Gjør du? Ja. Vi er i Paris. Ser sånn ut, ja. Skal vi steppe inn i Eiffel Tower? Hva ser vi utsikten? Utsikten. Hva er det? Da hoppet vi i bilen. Dere så oss i morges på passert kasinoen, og så var det bare å komme seg i bilen. Og nå har vi, sitter vi ute på landeveien og sitter og kjører rett strekk på rett strekk på rett strekk. Så nå skal vi ha 3,5 timer til i bil før vi er på plass i Antelope Canyon. Så vi skal dit og gå i noen sånne grottegreier i dag sammen med noen sånn guidet tur. Så det blir artig, for vi har litt travel, for vi må rekke tida da. Så vi må jo bare pace på til Antelope. Men det blir bilkjøring i 3,5 timer før vi forhåpentligvis er på plass der ganske kjapt. Så siste dag, siste hele dag i USA før vi skal hjem til Norge. Så det er bare å nyte den dagen med sola og alt som er. Så vi turer og går i vi! Ha det! Ha det! Her kan vi gå. Nå er vi på løpetur, og shit så fint det var. Det var faktisk helt rått. Skjer utsikten da. Nå kan vi bare satse på rumpa av vaten, ja. Da prøver vi å se en trusa. Hør du? Rød ræv. Velkommen til vår lodge. Her er badet. Ny house door. Det er en åpen løsning her da, så vi har liksom badet litt sånn på soverommet. Sånn går det for en del bokerom. Så her er min seng. Ja. Johannes sin seng. Johannes sin seng. Her skal vi spise frokost i morgen. Ja, så her har vi egen privat terrasse til og med. Ja, den er stengt. Nei. Se god ut her. Veldig fint. Så kan du jo se rett opp og ut her, så ser du stjernehimmel. Kjempevimperne. Fantastisk beliggende. Midt i nasjonalparken. Nå legger vi oss. Herregud. Det er svart. Ok. Men god natta. Natta. Så godt. Du også. Så sånn ser noe du ut. Sånn ser jeg ut med bananen. Det blir en lille skjerpe. Jeg fant ikke bøffen min. Så det er så kald i morges. Så da måtte jeg ta på meg nå. Så nå skal jeg ut og springe. Eller jeg har sprunget litt da. Så stoppet jeg bare hit, for jeg måtte jo se på det her, hvor fint det var. Så skal jeg fortsette en liten 40 minutter, kanskje. Og så skal vi faktisk her til flyplassen. Om akkurat en time. Ja. Vi må se på oss. Vi må se på oss. Men, se hvor fint det var. Det var verdig ferdig, da. Hvor så det her. Så nå springer jeg. Snakkes vi litt senere. Vi må avslutte vloggen nå. Men jeg tenker at vi kanskje kan gjøre det på flyet. Ja. Vi skal kjøre litt sånn fra det, også. Vi skal kjøre litt. Vi ses etterpå. Pernille filmer litt b-roll nå. Og så stikker jeg og trener. Ha det. Ha det. Godkjent. Hei. Da har vi hoppet på flyet fra vi har kommet til Chicago. Vi skal flytte fra Chicago til København, og så skal vi tilbake til, fra København til Oslo. Oslo-Trondheim, så vi har en lang dag. Men vi må avslutte vloggen. Og jeg tenkte at vi kan jo like godt bare avslutte her. Det er jo nytt som skjer fly, så vi snakkes om ikke svart for deg. Nå skal vi redigere den her på flyet. Og så kommer det en ny vlogg etterhvert når jeg kommer hjem til Trondheim. Så bare heng med.
Takk for at du kom på tur, Brenne. Det var hyggelig å ha deg med. Og nå snakkes vi om, som sagt, ikke så alt for lenge, så takk for nå, USA. Nå skal vi hjem til Kalle etter å hjem og få tatt på oss lange tights og begynt å fra med lange tights igjen. Det blir godt. Ta på oss t-skjorter. Langsubber. Da snakkes vi.